Hei sånn, så dette er en løsningsforslag for oppgave 6. Og oppgave 6, det handler om å legge sammen tall som har ulik SI-prefiks. Så vi har milli og mikro, liter og desiliter, mil og kilometer, centimeter og millimeter. Så mellom milli og mikro så er det 1000 imellom, sånn som jeg visste i oppgave 3. Så det er 1000 mellom hvert steg i SI-systemet, så vi har milli som er en tusendel, og så har vi mikro som en tusen tusendel, altså en milliondel. Så det betyr sånn som her nå, så har vi 4300, så det blir det samme som 4,3 millimeter. Så vi kan skrive dette som 2,40 millimeter pluss 4,3 millimeter. Og da blir det sammenlagt, så blir det 6,7 millimeter. På neste så er en desiliter det en tiendedel. Så det her blir det samme som 0,5 liter pluss 4,5 liter. Altså er dette totalt 5 liter. I 1 mil, så det er 10 kilometer, så det betyr at dette er da 44 mil pluss 7,7 mil, som betyr at det blir, skal vi se, 51,7 mil. Og til slutt så har vi centimeter og millimeter, så centimeter er hundredeler, og millimeter er tusendeler, så det er 10 imellom der. Så det betyr at dette, det er da 243 millimeter, pluss 412 millimeter, som da er, skal vi se, 2 og 2, det er 2 og 3, det er 5, 1 og 4 er 5, og 2 og 6 er 2 og 4 er 6, så det blir 655 millimeter. Så nå har jeg liksom, når jeg løste den oppgaven, så tok jeg bare og velte en av de, og så gjorde om til den andre enheten. Så på dette svaret så kan du også ha 65,5 centimeter, det er også riktig. På denne så kan du ha 517 kilometer, det er også riktig. Og på denne så kan du også ha 50 desiliter, det er også riktig. Og på denne så kan du ha 6700 mikrometer, det er også riktig. Så hvis du har noen spørsmål eller finner noen feil, så må du gjerne legge igjen en kommentar.